Ja, da har vi kommet til luke 16 av Thomas Kemploks julekalender. I dag så blir det ikke så mye, for jeg har ikke fått laga noe. Så derfor så tenkte jeg skulle bare prate i denne luka. Så da nå har ikke jeg noe jeg kom på, men jeg kan ta noen vitser. Og det er Eller blåst eller? Den er fin, den, vet du. Og så hva var det den het igjen, da? Vet du hvorfor blondina ikke er så glad i sylteagurker? Hun får ikke huet opp i glasset! Det er klassiker, altså. Eller eple og pære og banana satt og prata sammen. Og så ble det mørkt. Så sa epla til banana, jeg tru pæra har gått. Og selvfølgelig, sikta vedtemmer, nekter straffskyld. Oi, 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 oi. Kan jeg noen flere, da? Har noen på lur, men jeg må bare prøve å finne dem fram. Prøve å fiske dem fram. Nei, nå husker jeg ikke akkurat nå. Det var dumt. Men. Vi får runda her, og så får dette bli kalenderen luke nummer 16. Jeg beklager, men det kommer en ny og fin kalender i morgen. Så da vet dere det. Så snakkes vi igjen på sida med flere. Hei, hei, da.